Bare for å gi et lite kort innledningsord før vi ber til Gud sammen, så leser jeg i Jesu navn fra profeten Jesajas bok, kapittel 21, en del av vers 11 og vers 12. Og dette er kjente ord. Vekter, hvor langt på natt? Vekteren svarer. Det kommer morgen, men også natt. Vil dere spørre, så spør. Kom tilbake igjen. Det er naturlig at vi som Guds folk har interesse for det profetiske ord. Gud har jo gitt oss profetordet. Og det må bety at Gud ønsker å si oss noe gjennom dette spesielle budskap i den hellige skrift. Og Jesus har også oppfordret sine barn til å følge med og granske tidens tegn. Så det har ingenting med overspent kristendom å gjøre. Det skulle være dypt naturlig for oss å studere det profetiske ord, ha interesse for det, og også reise spørsmål. Og slik var det jo i Israel i gammeltestamentlig tid. De henvendte seg til profeten og spurte vekter hvor langt på natt. Og da svarte vekteren, som jo er Guds profet, det kommer morgen, men også natt. Og det betyr at profetordet antyder på en måte en framtid som er lys og full av håp. Det er mye pessimisme i verden i dag. Noen er preget av en slags dyster undergangsstemning. Men det finnes et lyst håp. Og jeg skulle ønske at jeg i noen grad fikk nåde til å framheve det lyse håp som vi som Guds barn har i forhold til den endetid som vi nå går inn i. For oss er det forløsningens dag som stunder til. Men det kommer også natt, og trengselstidens mørke vil mer og mer senke seg ned over jordens folk og nasjoner. Derfor er det bildet som profetordet tegner av endetiden et bilde fullt av kontraster. Her er både lys, og her er mørke. Her er morgen, og her er natt. Vil dere spørre, så spør. Kom tilbake igjen. Og Gud gi at disse torsdagsmøtene kunne ha noe av dette preget. Vi kommer tilbake igjen til de eldgamle bibelske profetier for å studere dem, granske dem og for å be om åndens lys og veiledning. Jeg har dristet meg til å sette som en overskrift over disse torsdagsmøtene som vi skal ha, glimt av endetiden fra Daniels bok og Johannes åpenbaring. Og jeg understreker at det er glimt det handler om. Dette er nemlig et veldig område å bevege seg inn på. Så stort, så det finnes på en måte ikke grenser i det hele tatt. Men jeg skal forsøke og være konsentrert, og nå til å begynne med, og det gjelder antagelig hele denne vår, så vil jeg utelukkende holde meg til Daniels bok, men også trekke linjene fra Daniels bok og til Johannes åpenbaring, der det er naturlig. Før vi ber til Gud sammen, la meg også si at
det viktigste det er ikke å få svar på alle slags nysgjerrige spørsmål som også hører profetordet til. Noen syns det er interessant med de bibelske profetier ut fra en viss nysgjerrighet. Jeg skal ikke si noe vondt om det, men det som er langt viktigere, det er at profetordet får tale til oss, vekke oss, føre oss nærmere Gud, inspirere oss til å våke og vente i denne merkelige tid som vi gjennomlever. For vi lever åpenbart i en sterk profetisk tid. Og da skal vi be sammen. Herre vår Gud, du som er fra evighet og til evighet, du som er historiens Gud, du som leder historiens gang, du som er Gud, ikke bare for Israel, men for alle jordens folk og nasjoner. Du som holder alle dine barn og alle dine tjenere i dine hender. Du Gud og Fader som råder over alt det som skjer, du som har alt i din makt. Vi ber, Herre, om din velsignelse, din nåde og din fred over disse samvær som vi skal ha innenfor ditt åsyn. Omkring det profetiske ord. Gi oss lys og innsikt, veiledning og åpenbaring. Herre, gi oss den frimodighet som du ser vi behøver i denne tid. Herre, vi ønsker som dine barn å velsigne hverandre. Elske hverandre. Be for hverandre. Trøste og oppmuntre hverandre. Herre, sammen ønsker vi å vandre på dine veier. Velsign, Gud og Fader, alt ditt folk i denne by. Herre, vi føler trang til å si med Moses fordøm, gid alt Herrens folk var profeter. Gid Herren ville legge sin ånd på dem. Herre, la din ånd hvile over de samvær som vi skal ha. Og du som en gang talte til Moses og sa, dra dine sko av dine føtter, for det sted du står på er hellig jord. Herre, la oss få erfare noe av dette, at vi er på hellig grunn, når vi som dine barn samler oss i lysglansen fra den profetiske lampe i den hellige skrift. Amen. Da synger vi en sang til med hverandre før... Og vi er fremdeles veldig glad for at vi har Ansgar Holen sammen med oss. Jeg har sagt det til Ansgar mange ganger at musikken som han gir oss betyr veldig mye. Den bidrar til å åpne sinn og hjerte for Guds ord. Da skal vi lese med hverandre det første avsnittet i profeten Daniels bok. Og vi leser fra vers 1 og følgende i Jesu navn. I Judas konge Jojakims tredje regjeringsår dro Nebukadnesar, kongen i Babel, til Jerusalem og kringsatte byen. Herren overga Judas konge Jojakim i hans hånd, likeså en del av karene i Guds hus. Nebukadnesar brakte karene til Sinjars land, til sin Guds hus, og han satte dem i sin Guds skattkammer. Kongen sa til Aspenas, sin øverste hoffmann, at han skulle ta med seg noen av Israels barn, både av kongeetten og av de ansatte familier, unge gutter, som var uten lyte, med vakkert utseende, som la for dagen forstand på all slags visdom og hadde evner
til å vinne kunnskap og skikket til å tjene i kongens slott. Dem skulle han gi opplæring i kaldernes skrift og språk. Kongen fastsatte deres daglige tildeling av kongens fine mat og av vinen han drakk. I 3 år skulle de få opplæring, og når denne tid var til ende, skulle de stå i tjeneste hos kongen. Blant dem var Daniel, Hanania, Misael og Asaria av Judas barn. Den øverste hoffmannen ga dem nye navn. Daniel kalte han Beltsasar, Hanania ble kalt Sadrak, Misael ble kalt Mesak, og Asaria fikk navnet Abednego. Men Daniel satte seg fore i sitt hjerte at han ikke ville gjøre seg uren med kongens fine mat og med vinen som han drakk. Han ba den øverste hoffmannen om at han måtte slippe å gjøre seg uren, og Gud lot Daniel finne velvilje og barmhjertighet hos den øverste hoffmannen. Amen. Profeten Daniels bok er en meget gammel bok. Den er ca. 2500 år gammel, for å si det sånn omtrentlig. Det er det en del mennesker som benekter. De hevder at Daniels bok er av en yngre karakter, og de antyder at den ble skrevet flere hundre år senere. Årsaken til at de påstår dette er at historien stemmer så forbløffende nøyaktig med det som står i Daniels bok, så denne boken kan umulig være skrevet omkring 550 år før Kristi fødsel. De sier at den ble skrevet omkring 160 år før Jesu fødsel, i forbindelse med Makkaberkrigen og den konflikt som Israel opplevde i forhold til Antiochus Epifanes, som jo er et forbilde på den kommende antikrist. Så de som benekter at Daniels bok er så gammel, de påstår da at Daniel egentlig ikke taler profetisk, men han er en historieforteller. Og det er ikke en mann i Babylonia under fangenskapet som har skrevet denne boken, men en annen person som også kalte seg for Daniel, som da levde flere hundre år senere. Jeg skal ikke gå nærmere inn på de argumenter som blir brukt av disse menneskene som hevder at Daniels bok er vesentlig yngre enn det som skriften antyder. For ut fra Guds ord, så er det helt tydelig at Daniels bok ble skrevet under fangenskapet i Babylon. Og der var jo Israel 550 år før Kristi fødsel. Og dette blir da bekreftet og stadfestet i Guds ord på forskjellige steder. Og siden vi i tiden fremover skal oppholde oss så vidt mye ved Daniels bok, så finner jeg det riktig å klargjøre dette, så vi har en fast grunn å stå på, at Daniels bok er så gammel som den gir seg ut for å være. For det er nemlig det som gjør Daniels bok så fantastisk hva profetordet angår. Det skal jeg komme nærmere tilbake til senere.
Jeg nevner bare helt kort at profeten Esekiel, som levde samtidig med Daniel, og både Esekiel og Daniel befant seg i Babylon, og Esekiel omtaler Daniel. Og det må jo bety at Daniel umulig kan ha levd flere hundre år senere. Jeg leser fra profeten Esekiels bok kapittel 14 fra vers 12 og følgende, bare for å gi et lite glimt av dette. Og Herrens ord kom til meg, og det lød så: Menneskesønn, når et land synder mot meg og gjør seg skyldig i troløshet, og jeg rekker ut min hånd mot det og bryter i stykker brødets stav for det, og sender hungersnød over det, og utrydder både folk og fe av det, og selv om da disse tre menn, Noah, Daniel og Jobb, var der i landet, da skulle de ved sin rettferdighet bare kunne berge sitt eget liv, sier Herren. Profeten Esekiel, som altså levde samtidig med Daniel, og de var begge med Israel i fangenskap i Babylon. Esekiel omtaler Daniel sammen med Noah og Jobb, og forutsetter på en måte at Daniel allerede da var en kjent, respektert og høyt aktet gudsmann. Det er en sterk og klar skriftmessig begrunnelse på at Daniels bok ble skrevet av Daniel 550 år før Kristi fødsel. Dessuten bør det understrekes at ifølge det Nye Testamentet så blir Daniel ingen steder oppfattet eller omtalt, ei heller betraktet, som en historieforteller. Han var profet. Daniel hadde en profets utrustning uten direkte å ha et profetembete. Daniel talte ikke som profet offentlig. Den kjente profetiske formulering «Så sier Herren» forekommer overhodet ingen steder i Daniels bok. Daniel tjenestegjorde ved hoffet og utfoldet sin profettjeneste der. Men han var profet. Det kommer tydelig til uttrykk ut fra det som Jesus selv sa i sin store endetidstale, som vi har i Matteus evangelium kapittel 24, og jeg leser fra vers 15 disse ord av Jesus. Når dere da ser ødeleggelsens styggedom, som profeten, ikke historiefortelleren, som profeten Daniel har talt om, stå på det hellige sted, forstå det enhver som leser, da må de som er i Judea flykte opp i fjellene. Og Jesus omtalte ikke bare Daniel som en profet, men selve det uttrykk som Jesus benyttet seg av, ødeleggelsens styggedom, er et direkte sitat fra Daniels bok. Jesus språkbruk og Jesu bruk av bilder
når han talte om endetiden, er et langt stykke på vei hentet direkte ut fra Daniels bok. Og det er et sterkt vitnesbyrd om hvordan Jesus høyaktet Daniel som profet og anså hans bok fullt ut som guddommelig inspirert. For å klargjøre dette enda nærmere, så vil jeg lese et ord fra Daniels bok for deretter å vise hvordan Jesus nesten nøyaktig bruker samme bilde og språk i sin uttrykksform. Det står slik skrevet i Daniels bok kapittel 7 og vers 13. Her taler Daniel. Fremdeles så jeg i mine nattlige syner og se en som liknet en menneskesønn kom med himmelens skyer. Han kom bort til den gamle av dager og ble ført fram for ham. Daniel er den eneste av de gammeltestamentlige profeter som ved flere anledninger omtaler den kommende Messias som menneskesønnen. Og i det ordet som vi nå leste, så taler ikke Daniel om Jesu fødsel, da Jesus kom som et lite barn til denne jord, men han taler om Jesus som menneskesønnen som kommer med himmelens skyer. Da Jesus ved avslutningen av sitt liv sto anklaget for det høye råd, så leser vi følgende fra Matteus evangelium kapittel 26 og fra vers 62. Da sto ypperstepresten opp og sa til ham, «Svarer du ingenting? Hva er det disse vitner imot deg?» Men Jesus tidde, og ypperstepresten sa til ham, «Jeg tar deg i ed ved den levende Gud, at du skal si oss om du er Messias, Guds sønn.» Jesus sier til ham, «Du har sagt det, men jeg sier dere, fra nå av skal dere se menneskesønnen.» Det er uttrykket fra Daniels bok. «Sitte ved kraftens høyre hånd og komme på himmelens skyer.» Jesus sier faktisk nesten nøyaktig det samme da han taler om endetiden og sin gjenkomst. Og før jeg slipper tak i dette, så la meg også få minne om at språket, billedbruken og mye av innholdet i Daniels bok også er nedfelt i Johannes' åpenbaring. Det er vanskelig, for ikke å si helt umulig, å komme til en klar forståelse av Johannes' åpenbaring uten først å ha kjennskap til Daniels bok. Og Johannes' åpenbaring, Bibelens siste bok, begynner jo slik. Jesu Kristi åpenbaring, som Gud ga ham for at han skulle vise sine tjenere det som snart skal skje. Det innebærer at da Jesus som den herliggjorte kom tilbake til himmelen fra denne jord, så fikk han en åpenbaring av Faderen om det som skulle skje. Og denne åpenbaring ga Jesus til en engel, og engelen ga åpenbaringen videre til Johannes, og Johannes har gitt denne åpenbaring til oss i den boken som vi kaller for Johannes' åpenbaring, men som egentlig
bærer navnet Jesu Kristi åpenbaring. Og denne åpenbaringsboken er full av Daniels bok. Og her er det altså ikke Jesus i sin fornedrelse som henter stoff fra Daniels bok, men det er den oppstandende, herliggjorte, triumferende Jesus som møter apostelen Johannes og taler, og også den herliggjorte Jesus taler profetisk med ord, uttrykk og bilder fra Daniels bok. Så Daniels bok er en gammel bok, ca. 2500 år gammel. Det er skriftens tale. Det er det fundament vi har å stå på, og det er viktig for meg å klargjøre dette før vi nå går videre. Da Daniel skrev denne boken, så befant han seg i fangenskap i Babylon. Bortførelsen av Israel til Babylon foregikk egentlig i tre forskjellige etapper. Ikke hele bortførelsen fant sted samtidig. Men den første avdelingen av israelitter som ble brakt til Babylon var en mindre gruppe av kongeetten og de adelige familier. Det skjedde i 606 før Kristi fødsel, og det var i denne første deportasjonen til Babylon som Daniel var med. Senere kom en ny deportasjon i 596 før Kristi fødsel. Da ble profeten Esekiel også ført til Babylon. Men den siste store folkelige bortførelse til Babylon skjedde jo i 586. Da ble også tempelet ødelagt, og Jerusalem som by likeså. For noen mennesker i Israel så kom muligens dette som en overraskelse. At de av alle, som Guds utvalgte folk, skulle bli beseiret av en hedensk makt og ført bort fra det landet som Gud hadde tilsvoret dem, og til fangenskap i Babylon. Og det er godt mulig at noen følte trang til å si dette hadde vi aldri regnet med. Men for de som var profetisk orientert, så kom ikke bortførelsen til Babylon som noen stor overraskelse. For det var dette som profeten Jeremia hadde talt om i lange tider. Han hadde advart folket. Perioden før Israel ble bortført til Babylon var en av de mørkeste perioder i hele Israels historie. Da Israel som folk henga seg til en nesten tøylesløs avgudsdyrkelse. Og Jeremia sto fram og talte til folket, kalte Israel til omvendelse, og sa i særdeles klare og tydelige ordelag at hvis de ikke vendte om til Gud, så ville herskermakten i Babylon komme. Israel ville bli hærtatt og ført av sted i fangenskap. Men Jeremia talte for døve ører. Daniels bok begynner jo slik. Det var dette vi leste. I Judas konge Jojakims tredje regjeringsår dro Nebukadnesar, kongen i Babel,
til Jerusalem og kringsatte byen. Joiakim, som da var konge, var sønn til Josia. Og kong Josia er en av de mest fromme og gudfryktige konger som Israel har hatt. Og denne gudfryktige konge fikk altså en sønn som så fullstendig skulle komme til å vende Herren ryggen. Og hvis du vil studere dette nærmere på egen hånd, så kan du i Jeremias bok, kapittel 26, fra vers 20 og følgende, lese om hvordan denne kong Joiakim sørget for å få drept en Guds profet som talte på samme måte som Jeremia. Og han ønsket også å få ryddet Jeremia av veien. Men Herren holdt på en forunderlig måte sin beskyttende hånd over Jeremia. Og Joiakim ikke bare drepte en Herrens profet, men da Guds ord ble lest for Joiakim, så ga han befaling om at den hellige skrift skulle skjæres i biter og legges i flammene. Så i stolthet, i arroganse, i dyp forherdelse, drepte han Guds profet og brant Guds ord. Og da var det ikke noen overraskelse for de som var profetisk orientert at bortførelsen til Babylon fant sted. Og dessuten må jeg si at cirka 100 år før dette skjedde, så hadde profeten Jesaja sagt nøyaktig det samme. Den gangen var Babylon enda ikke en verdensmakt. Da Jesaja levde og talte Guds ord, så var det Assyria som befant seg på maktens tinder. Og det var Hiskia som var konge i Israel. Hiskia ble syk, men helbredet av Gud. Og Israel sto da i et vennskapelig forhold til Babylon. Og det kom mennesker fra Babylon for å hilse på Israels konge, Hiskia, og for å uttale sin glede over at han var blitt frisk igjen etter sin sykdom. Dette fikk profeten Jesaja høre om. Og nå leser vi fra profeten Jesajas bok, kapittel 39, fra vers 5 og følgende. Da sa Jesaja til Hiskia: «Hør Herrens, herskarenes Guds ord.» Og det er altså mennesker fra Babylon som nå har vært i Israel. «Se, de dager kommer da alt det som er i ditt hus, og alle de skatter dine fedre har samlet helt til denne dag, skal føres bort til Babel.» Og det var jo ikke noe fiendskap mellom Israel og Babel da. «Det skal ikke bli noen ting tilbake, sier Herren, og blant dine sønner som skal stamme fra deg, som du skal være far til, skal det være noen som blir tatt til hoffmenn i palasset hos kongen i Babel.» Det var jo det som skjedde. Og det står uttrykkelig allerede i Daniels bok,
Kapitel 1. At det var unge mennesker som tilhørte kongeslekten og de adelige familier som i den første etappe ble brakt av sted til Babylon, og også noen av karene, de hellige sådan, fra Herrens tempel. Gud våker over sitt ord. Og dette er bare ett av de mange eksempler i Skriften som klargjør for oss at Gud holder ord. Gud kunne selvfølgelig ha forhindret bortførelsen til Babylon. Gud har makt. Men det heter i Daniels bok at Herren overga Israel til vanære, til å bli beseiret av den hedenske verdens makt, til bortførelse til Babylon. Historien er full av tildragelser som taler om at Gud noen ganger, når et folk eller en nasjon har fylt sine synders mål, overgir menneskene til vanære. Nebukadnesar hadde en plan da han okkuperte Israels land og bortførte disse unge, ressurssterke, begavede, vakre menn til Israel. De skulle omskoleres. De skulle lære det babylonske språk. De skulle bli fortrolige med babylonsk kultur. Og ikke minst skulle de bringes under en sterk innflytelse av det som var den religiøse tenkning i Babylon. Og den religiøse tenkning og atmosfære i Babylon var gjennomtrengt av ikke minst astrologi, spådomskunst, magi, som alt sammen har med avgrunnskreftene å gjøre. Og dessuten bestemte Nebukadnesar at disse unge menn skulle få nye navn, merkelige navn, for oss som lever i dag, i vårt språk. Men navnene som disse unge menn fikk der i Babylon, var hentet fra babylonsk mytologi. Så bare de hørte sitt nye navn nevnt, så befant de seg innenfor det mytologiske området i Babylon. Nebukadnesar ønsket å føre disse unge menn til frafall. De var ledertyper, og det er overveiende sannsynlig at Nebukadnesar regnet med at hvis disse unge menn ble ført til frafall fra Israels Gud, så var det en mulighet til stede for at de kunne dra hele Israels folk med seg i dette frafallet. Men Daniel viste fra første stund av en imponerende fast holdning. Der ved kongens hoff bestemte jo den eneveldige Nebukadnesar hva disse ungdommene skulle spise. Og det var meget fin mat. Det var retter preget av luksus og overflod.
Og Daniel og hans tre kamerater var ikke de eneste jødene som var ved Nebukadnesars hoff. Det var også andre unge menn fra Israel som var blitt bortført og som var med i dette. Men Daniel fattet en hellig beslutning i sitt hjerte, så han takket nei til denne fine maten. Blant annet fordi han vel regnet med at et liv preget av luksus og overflod ville virke åndelig sløvende. Dessuten hadde han et avgjort forhold til de matforskrifter som Gud hadde gitt jødene. Jødene skilte mellom ren og uren mat, og Daniel ønsket å vise respekt for det som Gud på dette tidspunkt i frelseshistorien hadde bestemt for Israel. Og dessuten vet historien å fortelle at i tilknytning til måltidene ved det babylonske hoff, så foregikk det også avgudsdyrkelse ut fra bestemte religiøse ritualer. Så der sto altså en ungdom som var mellom 15 og 20 år gammel, bortført fra sitt land, skilt fra sin omgangskrets. Daniel sto ansikt til ansikt med verdensherskeren Nebukadnesar, og trosset kongens påbud og nektet å spise den mat som ble satt foran ham. Det vitner om en uredd og kompromissløs holdning. Hvis du på egen hånd tar for deg hele det første kapittelet i Daniels bok, så vil du se at det var andre jødiske ungdommer som ga etter for kongens befaling. De våget ikke å opponere. De valgte å tilpasse seg de nye hedenske omgivelser. Men Daniel satte foten ned, løftet hodet høyt og sa et klart og avgjort nei. Og hvis dette hadde kommet Nebukadnesar for øre, så hadde antagelig Daniel uten rettergang blitt henrettet og drept der og da. Men med fare for sitt eget liv valgte han å vise lydighet og respekt i sitt forhold til Guds ord. Det er et veldig budskap til oss som lever i dag, i en tid som er preget av at vi som troende i altfor stor grad er rede til å tilpasse oss tidsånden, de tanker og moter som behersker denne verdens mennesker. Daniel sa nei, og noen følte kanskje trang til å si til Daniel: du er for negativ. Du må vise en mer positiv og medgjørlig holdning her i fremmede omgivelser. Daniel sto på sitt i Herrens navn. De andre jødiske ungdommene som ga etter for det påbud som Nebukadnesar ga, hører vi senere ingenting mer om. De forsvinner ut av bildet. Men Daniel skulle få en stor og rik profettjeneste i Babylon.
Nebukadnesar hadde en plan om at Israel på en måte skulle assimileres i Babylon. Jødene skulle bli babylonere. Og dermed ville jo Guds folk på en måte forsvinne fra den historiske arena. Men hvis Nebukadnesar hadde en plan, så hadde Gud også en plan. Og selv om jeg nå nærmer meg avslutningen på min enkle tankerekke, så må jeg få si noen få ord om at her, ved Jerusalems beleiring og fall, totalt sett, og ved Israels bortførelse til Babylon, alle de tre etapper inkludert, er det at den periode i historien begynner som Jesus kalte for hedningefolkenes tider. Jesus sa, Jerusalem skal ligge nedtrådt av hedninger inntil hedningefolkenes tider er til ende. Dette er en spesiell periode i historien som begynte med bortførelsen av Israel til Babylon. Da mistet Israel sin nasjonale selvstendighet. Etter 70 års fangenskap i Babylon fikk jo Israel, de av dem som var grepet av Gud, vende tilbake. Og Jerusalem ble gjenoppbygd. Men Israel nådde ikke fram til en ren nasjonal selvstendighet. Senere i historien så har det gått i bølger, men Jerusalem har etter bortførelsen til Babylon stadig vært på hedningefolkenes hender. Og denne periode vil vare helt fram til endetidens store trengsel. For hvis du vil ta for deg kapittel 11 i Johannes åpenbaring, så vil du der se at den samme periode fremdeles varer ved. Jeg skal neste gang, torsdag om 14 dager, mer konkret og direkte forsøke å tale om dette at Daniels bok gir oss verdenshistorie på forhånd. Og da tenker jeg ikke bare på den historie som ligger foran i tilknytning til de siste dager. Det har jeg også mye å si om senere, men neste gang så vil jeg mer spesielt forsøke å belyse hvordan en del av profetiene i Daniels bok allerede er gått i oppfyllelse. Før det skjedde, talte han om det. Og dette kan kontrolleres ut fra de historiske kjensgjerninger. Og det er jo den presentasjon som den hellige skrift gir av Israels Gud og allmaktens Herre fra begynnelsen. Forkynner han enden, og fra fordums tid, det som ikke har vært. Og Herren uttaler ved den profetiske ånd, mitt råd skal bli fullbyrdet, og alt jeg vil, det gjør jeg. Sannelig, som jeg har tenkt, så skal det skje, og det jeg har besluttet,
det skal stå fast. Både Daniels bok og Åpenbaringsboken er store profetiske bøker i den hellige skrift. Daniels bok gir oss på mange måter de store hovedlinjer i historien. Ikke minst når det gjelder denne profetiske epoke, som Jesus kalte for hedningefolkenes tider. Mens Åpenbaringsboken i mer begrenset betydning taler om trengselen og de siste dager. Men det er dype og klare forbindelseslinjer mellom Daniels bok og Åpenbaringsboken. Både Daniel og apostelen Johannes var borte fra sitt land og sitt folk da Gud talte til dem. Daniel var i Babylonia. Johannes var på den øde ø Patmos, for Guds ords og Jesu vitnesbyrds skyld. Begge, både Daniel og Johannes, fikk det profetiske budskap fra Gud i bilder og symboler. Og både Daniel og Johannes falt på kne innenfor den levende Gud, da de fikk denne profetiske åpenbaring. Og det taler til oss om den indre respekt og ærbødighet vi bør ha når vi som Guds barn i denne tid nærmer oss profetordet for å granske de hellige skrifter. Jeg valgte som en overskrift for vårt møte her i kveld er profeten Daniels bok, en bok for vår tid. På det spørsmålet vil jeg svare klart bekreftende. Og før jeg nå avslutter, så vil jeg lese tre forskjellige avsnitt fra Daniels bok som understreker at denne boken på en spesiell måte hører nettopp endetiden til. Jeg leser først fra kapittel 2 og vers 28. Men det er en Gud i himmelen som åpenbarer hemmeligheter. Han har kunngjort kong Nebukadnesar hva som skal skje i de siste dager. Så det er ikke noe predikantene har funnet på, dette at Daniels bok hører endetiden til. Det sier den hellige skrift selv. Og vi leser også fra kapittel 8 og vers 26. Her taler engelen Gabriel